President, Norge har solid økonomi, og mye går fortsatt veldig bra. Våre naturressurser og vår kompetanse har sammen med et omstillingsdyktig næringsliv lagt et godt grunnlag for vekst og velferd gjennom flere tiår. Vi ser nå tegn til at økonomien bremser opp og til økende arbeidsledighet. Sysselsettingsgraden er nå lavere enn da de rødgrønne overtok i 2005. Jeg mener imidlertid at det er liten grunn til å komme med dommedagsprofetier og krisescenarier for norsk økonomi. Like ubegrunnet er de rødgrønne skremslene om hva som kan skje dersom andre enn Arbeiderpartiet skal styre Norge. Skremmebilder slår som regel bare tilbake på dem som kommer med dem. Velgerne har for lengst gjennomskuet den rødgrønne retorikken. Alle vet at en regjering med Høyre holder orden i norsk økonomi. Mye går bra i Norge, men jeg vil advare regjeringen mot en tilbakelent holdning hvor man er mer opptatt av å skremme med Europa enn å ta tak i de problemene den rødgrønne politikken skaper for norske bedrifter og arbeidsplasser. Fallende etterspørsel i Europa rammer selvsagt våre eksportbedrifter. Men krisen som rammer særlig deler av Europa, kan ikke vi gjøre noe med. Og alt er heller ikke helsvart. Flere land gjennomfører nå grunnleggende reformer, kutter kostnader og øker sin innovasjonskraft. Det kan på sikt gi Europa ny kraft. Sjefsøkonom Steinar Juel sa det veldig tydelig sist statsministeren var ute og advarte mot situasjonen i Europa. Til DN.no sa han 28. februar at citat, Stoltenberg burde være langt mer opptatt og bekymret for problemene vi selv har påført oss. Og tegnene er tydelige. Hvis vi ser på timelønnskostnadene i industrien, så er de nå 70% høyere enn hos våre handelspartnere. I vår regjeringstid så var de om lag 20% høyere. Og mens konkurranseevnen holdt seg uendret i vår tid, så har den blitt svekket under rødgrønt syre. Ser vi på produktivitetsveksten, som er helt avgjørende i forhold til hva man kan ta ut i økte lønninger eller bedre konkurransekraft, så er den nå lav, og den har over tid vært lavere enn hos våre handelspartnere. Vi har særnorske skatter som rammer bedrifter og arbeidsplasser eid av nordmenn, mens utenlandsk eide som konkurrerer i det norske markedet er fritatt for blant annet formuesskatt. Vi skårer lavt når det gjelder innovasjon, og vi satser mindre på næringsrettet forskning enn våre naboland. Det bør være tankekors, president, at mens vi ligger på andre plass i verden når det gjelder bevilgninger til samfunnsforskning, som er vel og bra, så ligger vi kun på 22. plass når det gjelder investeringer i naturvitenskap, og 27. plass når det gjelder teknisk vitenskap. Og president, det er kanskje ikke så rart når vi har en næringsminister som mener at det ikke er så farlig at Norge ikke skårer bedre når det gjelder innovasjon. Vi ser også at mange bedrifter, særlig små og mellomstore bedrifter, opplever kapitaltørke. Dels fordi at vi har svake private eiermiljøer i Norge, men også på grunn av særnorske kapitalkrav til bankene, som fører til at bankene har satt bremsene på til utlån, særlig til små og mellomstore bedrifter. Det er på tide, president, at Arbeiderpartiet tar inn over seg at den rødgrønne politikken forsterker de negative konsekvensene av fallende etterspørsel fra Europa. Jeg registrerer at Torgeir Micaelsen og finansministeren og også statsministeren sier at nå har varsellampene begynt å blinke. President, varsellampene de har blinket lenge, de. Det har kommet signaler fra næringslivet, fra bedrifter og arbeidsplasser over lang tid at varsellampene blinker.
Og ikke bare knyttet til fallende etterspørsel fra Europa, men også knyttet til særnorske krav og særnorske utfordringer som er en konsekvens av politikken her hjemme. I tillegg til næringslivet så har også Høyre og de andre borgerlige partiene over tid fokusert på de utfordringene som man burde ta tak i. Vi ser en sterkere todeling av norsk næringsliv, og vi ser også at Norge er blitt mer oljeavhengig etter 8 år med rød-grønt styre. Velferdsstaten er blitt mer sårbar for oljepris. Norske arbeidsplasser er blitt mer sårbare i forhold til oljepris. President, arven etter regjeringen Stoltenberg, det er et mer oljeavhengig land. Jeg registrerer at finanskomiteens leder sier at vi må ikke forhaste oss om man vil handle om nødvendig. Ja, president, det er ingen som er i tvil om at det vil komme pakker om nødvendig. Det har kommet mange pakker under den rød-grønne regjeringen, og innholdet i de pakkene er det for så vidt ikke noe galt med. Skogpakken er helt utmerket, selv om det er utilstrekkelig. Verftspakken var også helt utmerket, og det kommer helt sikkert nye pakker. Det er mangel på, det er en langsiktig strategi for å bygge Norge som kunnskapsnasjon og styrke vår konkurransekraft. Det er der det har sviktet under den rød-grønne regjeringen. Man ser fra den ene pakken til den andre, fra det ene statsbudsjettet til det andre. Men president, strategien for å bygge Norge som kunnskapsnasjon, styrke vår konkurransekraft, sørge for at vi kan sikre vekst og velferd i årene som kommer, der har de rød-grønne sviktet. Og der har Høyre og de andre borgerlige partiene et alternativ. Vi sier at vi ønsker å satse på lærerne. Vi ønsker å satse mer på etter- og videreutdanning, mer på kunnskap og kvalitet i skolen. Vi sier at vi ønsker å etablere ledende universitetsmiljøer i Norge, sørge for at vi har Europas beste universitet, at vi kan ha noen av de ledende universitetsmiljøene i verden. Vi ønsker å gjøre Norge til et av Europas mest innovative land, blant annet ved å satse langt mer på næringsrettet forskning. Vi ønsker å satse mer på infrastruktur og vekstfremmende skattelettelser, slik man en gang var enige om da man etablerte og fikk på plass handlingsregelen. President, i revidert nasjonalbudsjett så står de fire borgerlige partiene sammen på svært mange områder. Og de borgerlige partiene har i løpet av de siste par årene samlet seg på mange politikkområder. I innsatsen for frivilligheten, for fattige barn, for å kutte helsekøene, for å løfte svake pasientgrupper, for å legge et bedre grunnlag for næringslivet, for gründere, for små og mellomstore bedrifter, for å sørge for at mer av de oljepengene vi skal bruke inn i norsk økonomi, brukes på det de var tenkt å bli brukt på, nemlig investeringer i kunnskap, konkurransekunnskap, infrastruktur og vekstfremmende skattelettelser. Også i dette reviderte nasjonalbudsjettet så står de borgerlige partiene sammen, blant annet om å fremskynde deler av vekstpakken som regjeringen har varslet, men som først skal innføres i 2014, og vi forsterker den. Mens regjeringen kutter i forskningen i revidert nasjonalbudsjett, så har vi en kraftig satsning på SkatteFUNN og på næringsrettet forskning. Vi bedrer avskrivningsreglene for maskiner, slik at de bedriftene som har kapital kan investere i ny teknologi. Vi løfter frivilligheten og svake pasientgrupper. President, en av de viktigste oppgavene vi har innenfor helse- og omsorgspolitikken i årene som kommer, det er å løfte rus og psykiatri. Sørge for at de som har sittet nederst ved bordet, skal løftes øverst ved bordet. Derfor er det et godt tegn at de borgerlige partiene i revidert nasjonalbudsjett står sammen om viktige tiltak for både rus og psykiatri. President, med disse ordene så vil jeg da ta opp de forslag som Høyre fremsetter alene eller sammen med andre partier. Da har representanten
De forslag han selv omtalte, det blir anledning til replikkordskifte begrenset til inntil 3 replikker. Og første replikant representanten Torgeir Micaelsen, deretter representanten Audun Lysbakken. Micaelsen, vær så god. President, det er veldig bra å bli enige om ting man allerede enige om, og når det spesielt legger vekt på økte offentlige utgifter, uten å måtte svare for hvordan det skal dekkes inn, så det ikke spesielt mer imponerende. Jeg enig i mange av de forslagene som representanten Sanner her tok opp, jeg. Men problemet at Sanners forslag sammen med FRP står på en vaklende grunnmur. Det ikke spesielt vanskelig, president, å bli enig om det man enig om. Det vanskelig å bli enig om, det det man ikke enig om. Og jeg registrerer altså nå at nå det 2 måneder til valget, og Jan Tore Sanner og Høyre altså villige til å ta med seg FRP inn i regjeringskontorene uten et avklart forhold til grunnmuren i den økonomiske politikken. Derfor skal han få en siste mulighet. Og president, jeg vil ikke høre om hva Sanner forhandlet statsbudsjett og budsjettforlik her i Stortinget 10 år tilbake. Og jeg vil ikke høre om hva pengene skal brukes til. Jeg vil høre følgende. Kan Sanner garantere at han ikke vil sitte og garantere, ikke vil diskutere med Jensen om hvor mye oljepenger som skal brukes i en eventuell ny regjering? Vi i hvert fall alle kan legge til grunn at det vil ikke være noe fleksibilitet i forhold til taletid når det gjelder dagens møte. Og når vi har vedtatt 1 minutt for replikk, så det fordi vi har ment 1 minutt og ikke 1 minutt og 10 sekunder. Sanner, vær så god. President, hva representanten Micaelsen får høre, det det vel faktisk jeg som avgjør, og ikke Micaelsen. Og selvsagt vil vi som Arbeiderpartiet diskutere hvor mye oljepenger som skal brukes. Jeg antar at den rødgrønne regjeringen også har diskutert hvor mye oljepenger som skal brukes. Om man skal bruke 3% avkastning, om man skal bruke 3,3%, om man skal bruke 3,7%. Selvsagt må man diskutere hvor mye oljepenger som skal brukes, sett i forhold til de økonomiske utfordringene man står overfor. Men det Torgeir Micaelsen vet, det at med Høyre i regjering, så holder man orden i økonomien. Og den frykten som Torgeir Micaelsen har, jeg litt usikker på om han egentlig har den, den deles ikke av så veldig mange andre. Kanskje av Karl Eirik Schjøtt-Pedersen og Jens Stoltenberg, men økonomene, analytikerne, som har uttalt seg blant annet i Dagens Næringsliv, de sier at med Høyre i regjering, så det ingen grunn til den frykten som Torgeir Micaelsen kommer. Da neste replikant, representanten Audun Lysbakken, deretter representanten Magnhild Meltveit Kleppa. President, det en økende enighet internasjonalt om at nivået på økonomiske forskjeller i et samfunn har mye å si for levekår, livskvalitet og vekstmuligheter for ulike land. Og at samfunn med små forskjeller klarer seg bedre enn samfunn med store forskjeller. Fra å være et kontroversielt spørsmål i norsk politikk, der Høyre ofte sa at det ikke var viktig med forskjeller, men viktig at kaken vokste, så merker jeg med glede at Høyres retorikk har endret seg. Også Høyre snakker nå om at små forskjeller er en viktig verdi ved det norske samfunnet. Men det skatteopplegget Høyre foreslo for 2013, president, ville altså ha økt de økonomiske forskjellene i Norge, fordi det gir størst skatteletter til de som har mest fra før. Mitt spørsmål, president, om Jan Tore Sanner kan forklare oss om den politikk han går til valg på til høsten vil øke eller redusere forskjellene i det norske samfunnet. President, det ikke bare Høyre som understreker viktigheten av små forskjeller, at det en styrke i vårt samfunn. Det gjør alle de borgerlige partiene, og vi opptatt av å løfte svake grupper. Representanten Lysbakken gikk jo til valg i 2005 med at han skulle fjerne fattigdommen med et pennestrøk. Det blitt flere fattige barn under den rødgrønne regjeringen. Så hvis de rødgrønne hadde vært opptatt av å løfte svake grupper, så kunne man stemt for de borgerlige forslagene som fremsatt nå. Og i forhold til skatteopplegg, vel, Lysbakken og SV har stilt seg bak forslaget fra finansministeren om å kutte selskapsskatten. Det gir også størst skattelettelser til de som har mest fra før, hvis det retorikken man mest opptatt av. Men vi opptatt av konsekvensene av politikken, og konsekvensene av våre forslag på skatt, det at man styrker norskeide bedrifter og norskeide arbeidsplasser, slik at de får mer kapital til å være robuste og investere for fremtiden.
Da siste replikant, representant Magnhild Meltveit Kleppa. Kleppa, vær så god. President, ja, det var to svært ulike innlegg vi nå hørte etter hverandre ifra to partier som har som mål å være sammen i regjering. Samferdsel er ett av flere områder der Fremskrittspartiet Høyre har helt ulik syn. Høyre vil ha OPS, Fremskrittspartiet vil ikke. Høyre støtter lokale bompengeinitiativ. Fremskrittspartiet sier plent nei. Høyre heller seg til handlingsregelen for Fremskrittspartiet. Er det en huskrekelig hermetegn som de ser vekk ifra? Hvis disse to partier mot formodning skulle få flertall etter valget, hva skal de da styre etter? Det er jo fremdeles fullstendig i det blå. Vi har fått presentert, president, en vaklende grunnmur. Sanner, vær så god. President, det får nå stå for Meltveit Kleppas regning. Hvis man leser innstillingen til revidert nasjonalbudsjett, og hvis man leser de 15 sidene som de borgerlige partiene har skrevet seg sammen om i perspektivmeldingen, så vil man se en tydelig retning. Ja, det er fire partier med fire ulike programmer på samme måte som de rødgrønne partiene har det. Og det er nå ikke slik at Senterpartiet og Arbeiderpartiet er enige om alle spørsmål. EUS er jo et spørsmål som Senterpartiet skaper usikkerhet. Men vi har en tydelig retning, også når det gjelder infrastruktur. De fire borgerlige partiene ønsker å investere mer i infrastruktur. Vi holder fast ved det som var handlingsregelens opprinnelige formål, nemlig at man skulle bruke nye oljekroner til investeringer i infrastruktur, i kunnskap og vekstfremmende skattelettelser. Og de fire partiene er enige om at OPS, offentlig-privat samarbeid, er en god utbyggingsmetode for å se utbygging, planlegge utbygging og drift i sammenheng.